Takk til Trygve og Marit for fantastiske, inspirerende taler. Vi har en fantastisk ledelse i Senterpartiet. Trygve, du er en fantastisk taler. Dine gode eksempler og historier for folk sin hverdag, det gjør oss faktisk heftige og begeistret. Mening og innhold i Senterpartiet sitt verdigrunnlag. Du er nær folk, du snakker på en måte som folk forstår. Du er en vinner for oss alle og vår politikk. Jeg er utrolig stolt av å være en del av ditt lag, vinnerlaget. Vi skal vinne kampen om et samfunn som gir oss like muligheter for alle, med små forskjeller mellom folk. Vi skal ikke demontere hverken by eller land, men sørge for at hele landet blir sett, og vi skal være nær folk med et sterkt lokaldemokrati. Ja, det er en historisk hending vi er med på her på Hamar, den største samling av senterpartister som noen ganger har vært samlet. Vi skal bruke disse dagene her på Hamar til å la oss begeistre og utforme fremtidsrettet politikk for Norge med tjeneste nær folk, en offensiv klimapolitikk med løsninger som virker og skaper verdier for landet vårt i fremtiden. Med en natur som er sett i arbeid for et bedre klima. Senterpartiet skal ta hele landet i bruk og sørge for trygge og rassikre veier i hele landet, et levende lokaldemokrati med reell makt og handlingsrom. Med Senterpartiet sin ideologi og verdigrunnlag bygd på et levende folkestyre og trygge lokalsamfunn, skal vi gi tilhørighet, identitet og framtidstro i hele landet og mulighet for utvikling. Solberg-regjeringen demonterer distrikter, ja selv mikroskopiske tjenester som har store konsekvenser for folk flest når de blir sentraliserte. Eksempel for den siste tiden er forslag om nedlegging av trafikkstasjoner og passkontor, slik at det ikke lenger er råd å leve gode liv ute i distrikts-Norge. Dette er bare noe døme, men det kan vel ikke være noe tvil i dette landsmøtet. Senterpartiet må tilbake igjen i regjeringskontoret etter valget i 2021, og vi trenger minst like mange ordførere og fylkesordførere for Senterpartiet som de har i dag etter valget i september. Solberg-regjeringen sin politikk demonterer ikke bare distrikts-Norge, men set norsk verdiskaping på norske ressurser under press med å selge ut eierskapen til naturressursene, slik at verdiskaping i hele landet blir sett under press. Jeg går for regjeringen og Vedum etter valget i 2021. Da fortjener landet. Takk.